Det er lite som slår et godt måltid. Å lage god mat trenger heller ikke å være vanskelig. Det bør heller ikke være umulig å få tak i de gode råvarene. Tror du ikke på oss? Vi har laget kokeboko digg. Kokeboko digg. Digg. Les opp, og gjør hverdagen til en fest du også. Forresten har vi gode tips til hva du kan bruke restene til. Digg. Digg.